Ja, du altså. Skal Andrea hjelpe deg med et sønnskjøp, da? Andrea? Er det blå kjørt, tenker jeg? Den er blå. Den nissen, han må ha vært, han har skjønt. Han har skjønt, altså. Men du må ha på blå sko. Ja, den rakker. Ja, fra han. Blå sko. Nei, nei. Du er snedig på det. Åja, åja. Selvfølgelig. Nei, nå tror jeg nesten det er flere som er der, ja. Andrea, pass på så ikke de blir ødelagt nå. Jeg tror ikke de tåler all verden. Nei, jeg tror jeg er litt mye. Hva var det skole?